den runden med presentasjoner, så setter vi et ordinært kommunestyre. Der skal vi da eventuelt gjøre noe vedtak i forhold til bedriftene, og vi skal også håndtere den garantisøknaden som gjelder Søndre Ørland ungdoms- og idrettslag. Men for at vi skal se hvem som er her, så tar vi et navneprov først, så vi får registrert det. Aina Sletner Forfall, der er det ingen vara. Jan Ammerli. Ja. Espen Olsen. Ja. Odd Gunnar Holta. Ja. Kina Asper. Ja. Solveig Steinsbom. Ja. Per Bernhard Jakobsen. Ja. Nina Sæther Forfall, Rune Werner Karlsen møter. Ja. Roger Evjen. Ja. Lars Christian Henriksen Forfall, Tommy Hundås møter. Ja. Stein Gunnarli. Ja. Ove Merlin. Ja. Jan Rundetjell. Ja. Kari Mikkelrud. Ja. Tor Haugerudbråten. Ja. Anne-Katrine Kjurstad Nilsen. Ja. Lasse Berg Forfall, Glenn Pedersen møter. Ja. Knut Magnussen. Ja. Knut Roger Grødli. Ja. Hans Arne Eliassen. Ja. Lars Henrik Sundby. Ja. Jarle Bergsjø. Ja. Henriette Eng. Ja. Lars Even Gangnes. Ja. Jon Voldseth. Ja. Ragnhild Holmedal Forfall, Bjørn Skogstad møter. Ja. Trond Granerud Forfall, Runo Førestad møter. Ja. Arnfinn Vennemo. Ja. Hans Ånerud Sauge. Ja. Inger Lisen Østvik Forfall, Erik Gangnes møter. Ja. Tor Einar